President, mitt spørsmål går til kultur- og likestillingsministeren. På NRK Nyhetsmorgen på mandag så kunne fortalte Anne Bolse hvordan mannen hennes sto øverst på et fjell og ønsket å ta livet sitt. Han var spillavhengig, og etter noen år med oppturer og nedturer, så mistet til slutt Anne Bolstad og deres to barn sin mann og sin far. Lotteritilsynets avdeling for pengespill uttaler i den samme saken at kunnskap som er forskningsbasert er utrolig viktig. De viser til at Norsk Tipping har en unik posisjon internasjonalt, med enerett til mange ulike typer spill. Det gir Norsk Tipping et ekstra ansvar for å bidra åpent og aktivt med å dele data, mener Lotteritilsynet. Denne reportasjen handlet om at Spillforsk ved Universitetet i Bergen ønsket å undersøke om ulike livshendelser kan påvirke spillatferden negativt. Ulike livshendelser som blant annet psykiske og somatiske lidelser. Det ville ikke Norsk Tipping bidra til. President, god forskning på nordmenns spillvaner er viktig for at vi skal kunne lykkes med en spillpolitikk som forhindrer spilleproblemer og spillavhengighet. Norsk Tippings nei til samarbeid har stoppet flere viktige forskningsprosjekter ved et av våre viktigste kompetansesentre for spillforskning. Norsk Tippings begrunnelse for å nekte å delta er at det er utfordringer med personvern og samtykke. Ifølge Spillforsk handler det mer om at det er ressursmessig krevende, men ikke umulig, å få dette til. Jeg har forståelse for at å legge til rette for å dele viktige data med forskningsprosjekter kan være ressurskrevende, men som enerettstilbyder i Norge så bør det være en prioritert oppgave. Så hva tenker statsråden om at viktige forskningsinstitusjoner opplever samarbeidet med Norsk Tipping som utfordrende, som de har uttalt, og at dette kan hindre at vi får god kunnskap som både kan ivareta sårbare spillere og kanskje også redde liv? Statsråden er til Trettebergstuen. President, jeg leste også artiklen, og det var en hjerteskjærende vond historie å lese om, og vi får dessverre fra tid til annen ganske ofte, for ofte, lese historier om folk som har gått til grunne, spilt seg fra hus og hjem, har måttet gå fra ekteskap, og også i ytterste konsekvens tar sine liv, fordi at de får alvorlige spillproblemer. Derfor er kampen mot spillavhengighet så enormt viktig, og den fører regjeringen langs mange spor. Det er enormt viktig, president, og hele bunnplanken i det å kunne holde spillavhengigheten nede, handler om å bevare og styrke enerettsmodellen som Norsk Tipping har. En modell som også representantens parti på flere måter utfordrer. Vi står støtt ved den. Så har vi også, inneværende år, bruker vi rekordmye penger på nettopp forskning på spillatferd, fordi at teknologien utvikler seg raskt. Man går med en potensiell spillautomat i lomma på smarttelefonen hele tiden, og det å nettopp studere folks spillatferd er enormt viktig. Så det gir vi rekordmye penger til i år gjennom spillemidlene. Så er det slik, president, at det er helt klart sånn at Norsk Tipping som enerettstilbyder og kompetansemaskin egentlig på spill og på folk skal selvfølgelig dele av sin kunnskap slik at man kan bedre bekjempe spillavhengighet. Men så er det jo sånn som representanten sier at Norsk Tipping selv i disse aktuelle tilfellene sier at det går på personvernhensyn. Men dette er jo noe jeg følger opp i min og departementets dialog med Norsk Tipping hele tiden, og det er de tingene vi skal se på, for det er helt riktig det at Norsk Tipping skal kunne by på viktig informasjon slik at forskningsmiljøer får gjort et større arbeid. Bare først for å korrigere, Høyre står bak enerettsmodellen og har på ingen måte utfordret den. Det er statsrådens tolkning, og den er jeg helt uenig i. Men som jeg nevnte i mitt spørsmål, så har Norsk Tipping gjentatte ganger stoppet viktige prosjekter. Og det oppleves som om samarbeidet er utfordrende. Og det handler ikke om at det ikke er mulig, men at de ikke vil bruke ressursene på det. Og i innstillingen til den nye pengespilloven så omtalte vi dette. Og vi mener at Norsk Tipping og Norsk Rikstoto i fremtiden må pålegges og delta i viktige forskningsprosjekter fra anerkjente miljøer i Norge for å gi oss det forskningsbaserte kunnskapsgrunnlaget som vi trenger. Og som statsråden er inne på, så er det forskriften til ny forskrift til pengespill inntatt en bestemmelse om at det kan utleveres opplysninger. Men det endrer ikke på dagens situasjon, det kan de også i dag, men jeg er enig at det er et signal. Og forhåpentligvis så vil bestemmelsen i forskriften bidra til at forskerne våre får lettere tilgang til nødvendige data, men det burde ikke være nødvendig å vente til forskriften er vedtatt for å oppnå det. Så vil statsråden bidra til at de får tilgang til pågående prosjekter allerede nå? Statsråd Trettebergstuen.
President, aller først er det alt for fristende å kommentere det at det holder ikke å si at man står bak enerettsmodellen når man hele tiden utfordrer den med alternativ politikk i stykkevis og delt. Det er litt som å lage kake. Du kan si at det er kake, men hvis du har fjernet mel og melk og glasur, så er det ikke kake. Det er litt slik Høyres holdning til enerettsmodellen er, president. Så er det slik at hvis vi i nye pengespilloven hadde pålagt Norsk Tipping å dele all type informasjon, så ville det vært et helt klart brudd med de personvernhensyn som et stort teknologibedrift som Norsk Tipping, som sitter på så mye info om oss, kan dele. Så dette er en avveining man må ta i de enkelte tilfellene, men jeg er som representanten opptatt av at Norsk Tipping skal dele der Norsk Tipping kan dele, og dette er noe vi følger opp i dialogen med Norsk Tipping. President, jeg vil få protestere mot statsrådens beskrivelse av Høyres politikk. Vi har hverken fjernet mel eller gjær eller noe annet i enerettsmodellen, men jeg lar det ligge, for det er ikke det denne saken handler om. Og jeg takker for svaret, men jeg synes jo det er uheldig at forskningsprosjekter ikke får tilgang. Og det handler jo ikke om personvern, at, ikke er noe, at man ikke kan ivareta det. Det er ikke det det handler om. Det handler om ressursmessige hensyn eller politiske uttalelser eller ståsteder fra Norsk Tipping. Men jeg skjønner at statsråden ikke vil bidra til, til dette forskningsprosjektet heller, som hun tidligere ikke har gjort. Men når det ikke skjer, så er det likevel nyttig, mener jeg, å se på hvordan vi kan styrke dette i fremtiden. I høringsnotatet så stilles det opp at det skal sikres prinsipper for dataminimering. Men det er også viktig å legge til rette for at vi ikke får forsinkelser, eller at ressurser blir et spørsmål i fremtiden. Og en ting som kan bidra til det er for eksempel at Norsk Tipping på forhånd innhenter den type samtykke, så dette ligger klart. Vil statsråden ta initiativ til at data kan dele, ikke bare deles, men at det ligger til rette for det? Og vil statsråden også vurdere å skjerpe bestemmelsen sånn at signalet styrkes? Statsråd Trettebergstuen. Jo, president, Høyre utfordrer enerettsmodellen med sin praktiske politikk. Når man hele tiden ønsker å skru på deler av den, så må tillate, kanskje, muligens tillate lisenser, som å komme med egne forslag når det gjelder grenser for spill og så videre. Men la det ligge. Det er ikke slik at jeg ikke ønsker å bidra til forskningsprosjekter, president, men og jeg kan bare forsikre representanten om at Norsk Tipping har ingen politiske meninger. Norsk Tipping er satt til å forvalte det norske spillmonopolet, og så er det slik, president, at når Norsk Tipping sier at de ikke i det enkelte tilfellet kan dele informasjon fordi det handler om personvernhensyn, så må vi legge det til grunn. Men jeg har sagt, president, at dette er noe jeg og vi i departementet følger opp i vår styringsdialog med Norsk Tipping, og ja, jeg skal ta en ny runde og ta opp dette med dem, slik at vi kan forklare til hvordan man på en smidig måte kan nettopp bidra til viktig forskning. Jeg synes det er litt utidig at statsråden står her og påstår at Høyres politikk om enerettsmodellen er noe annet enn her. Vi har ikke foreslått eventuelt å tildele lisenser. Vi har ikke foreslått å skru på ting annet enn det som ligger der i dag, og som EØS-retten ikke har utfordret at er problematisk i norsk rett. Men igjen, jeg velger å la det ligge. Ellers vil jeg si at jeg er glad for at statsråden vil gå i dialog med Norsk Tipping, men jeg håper at hun også her i dag kan gi noen signaler om at den dialogen kan starte tidlig, sånn at pågående forskningsprosjekter kanskje kan få tilgang til de dataene de faktisk har muligheten til å få tilgang til, som ikke utfordrer personvernet. Og så fikk jeg ikke helt med meg om statsråden svarte på om hun ville vurdere å skjerpe bestemmelsen i den forskriften som er sendt på høring, for der står det at man kan dele personopplysninger. Det kan man allerede i dag, så det er ingen skjerpelse. Og når viktige aktører opplever utfordringer, så tenker jeg at det kan være lurt å vurdere og skjerpe dem. Statsråd Trettebergstuen. President, jeg synes det er litt spesielt at representanten faktisk mener det at vi skal pålegge Norsk Tipping og dele ut personsensitiv informasjon til forskningsinstitusjoner. Det er rimelig spesielt, og det setter ikke personvernet i førersetet, og slik må det være. Dette er opplysninger om folk som Norsk Tipping sitter på, og det må gjøres konkrete vurderinger i hvert enkelt tilfelle. Så har jeg sagt, president, at i vår styringsdialog med Norsk Tipping, så er vi opptatt av at Norsk Tipping som kompetansemiljø og teknologibedrift skal bidra til utviklingen og forskningen på spillfeltet. Så jeg tar opp dette med Norsk Tipping. Men det er ikke aktuelt å lage en forskrift der vi skal pålegge Norsk Tipping og dele informasjon.